Ja, det nye året da, at dommerne har fått nummer, som vi så. Lett å lære for oss så 43, og da var det Jonsen som hadde fått seg en. Det er en kjempemulighet, og den sitter jo også. Det er en innøvd droppvariant. Og det er Viktor Granholm som bare banker inn 1-0 til gjestene fra Asker. Ja, det gjelder å være våken på dropp. Nå var det 2 minutter opphold her, og Frisk Asker hadde en offensiv variant med å sette opp Granholm på skudd der. Bastiansen. Lavois. Der er Dokken, og det er en kjempepassning, og Grasjnar varter opp med en kjemperedning. Og så er det en avblåsning for spill med høye køller. Ja, det er en kjempesjanse til Dokken. Det er en kanonpassning av Lavois, som velger å ta den helt bak mål, og så... 30 sekunder igjen av perioden. Salsten, og det er en kjempepassning, og Prapavesis klasker til på direkten, og da er Dahlberg sjanseløs. 1-1. Ja, det er kanonskåring av Prapavesis etter utsøkt passning fra Eirik Salsten. Det betyr perioden snart skal etter utsøkt kommer dette nesten ut av inntil fra Prapavesis. Se på denne her. Øksnes, og er litt uheldig med spretten, men får igjen pøkken. Og så en passning som spretter via Thoresen, og det er Mikael Dokken som setter inn 2-1 ut av ingenting. Ja, Mikael Dokken som hadde en kjempemulighet til å sette inn 2-0 før pause, får da sin revansje her ved å sende gjestene igjen i føringen. Får den igjen og prøver å finne Thoresen. Da kommer en kjempemulighet andre veien. Dokken har med seg Lavois, og Lavois, han er nådeløs alene med Grasjnar og avgjør vel kampen med den backhand-skåringen. 3-1 til Frisk Asker. Ja, det nye Asker-firma Dokken Lavois leverer varene. De finner hverandre på isen. Kanadieren, han setter inn 1-3 og mest sannsynlig sikrer en meget sterk borteseier til Frisk. Patrick Thoresen prøver en siste gang, men det hjelper ikke for den regjerende norgesmesteren Frisk Asker. De tar med seg alle poengene fra Hamar.